Hvor var Hitler? Det var ikke han andre. Kong! Et øyeblikk! Der 4-3, det korrekt. Opp til venstre for deg, over. 8-7 mot den. 4-3 patrulje, dette 4-3, over. Dette 4-3. Ja. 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 Ja
här har vi. Ja. Kristiansen. Ja, vi har kaptein Tørn. Yes. Det er Mikkelsen. Yes. Vi har forløpig så vidt jeg har oppåsikt over til start med 12-7 og MG. Ja. Så vidt jeg vet, når du kommer, så har jeg ikke helt oversikt med det. Det er at vi har slutt med det. Det er slutt med SG, ja. Ja, i alle fall den 2-3. Et øyeblikk. Carl Gustav. Det er ikke så mange skutt. Det er ikke ganske. Du, det kan du ikke svare på, Emil. Du får jo se kittkastet mot det her, altså. Det er ikke så mange. Over. Hvor skjer dette her, 4-3, over? Dette er 4-3, det er NK som prater. Kan du få en kort skytrapp av deg, over? Dette er 4-3, skytrapp. Det skytes fra området Lunden oppover høytedraget overfor Steinsnøserie med håndvåpen, maskinkevær og RPG-7, over. Dette er 4-2, det er mottatt. Hvilke våpen? Det er 4-3. Jeg har besvart med håndvåpen og maskingevær, og det samme har blitt skutt med fra vogner i mitt posisjon, over. Dette video, det er mottatt. 12-7 er vel også brutt, over. Det er 4-3. Det er skutt med 12,7 mm fra Papa Kilo i mitt posisjon, over. Video mottatt, slutt.